God dag alle sammen, og hjertelig velkommen til min kanal. Mitt navn er Fredrik, og i dag så er vi tilbake med nok en video med Clash Royale. Jeg vet dere digger det, og jeg vet dere har savnet det. Det har jeg også gjort ekstremt masse på kanalen. Men nå så er vi endelig tilbake, og klarer vi 500 tommel opp på denne der, eller 500 likes, så kommer nok Clash Royale i neste uke også, så da tar vi bare og kjører på. Så da er vi in-game her, som dere sikkert ser, så har det kommet seg ekstremt mye lengre enn forrige gang jeg spilte Clash Royale. Jeg har 1900 pokaler, jeg er veldig nærme Arena 7, så jeg tenker å prøve å komme oppover til Arena 7 i dag. Jeg er ikke så veldig aktiv spiller på Clash Royale, beklager for det, men vi skal starte med i alle fall å åpne den første gullkista. Vi skal også åpne to magiske kista i denne videoen her også, men den skal vi gjøre etter kampene. Ok, fikk vi diskutere, arrows, denne greien, en rakett, ok, og minus horn, ok, det går fint. Det fikk ikke så veldig mye bra, egentlig. Det var ikke så veldig mye trengt, skal vi se. Dette er noe dekket jeg bruker, det fungerer helt fint. Jeg har egentlig ikke noe problemer med det i det hele tatt. Men har du et forslag til et bedre deck som jeg kan bruke for å komme opp til level 7, så det er gjerne å kommentere det i kommentarfeltet. Ok, vi er tilbake på Arena 6 på Builders Workshop. Jeg er skikkelig spent på hvordan dette kommer til å gå, altså. Det er 8, 9, 10. Vi venter alltid til det har kommet opp til 10 elixir-dropper. Som da... Ok, han plasser ut den der. Skal vi se. Tar musketeren der og skyter ned. Det er ok. En gjør sånn, ja. Skal vi se. Jeg er ikke så veldig vant, eller ikke så veldig erfaren med rett hårene her. Så jeg vet ikke helt på hva slags effekt og hvor god de egentlig er. Men, i alle fall, jeg tenker å gå høyere. Nei, nå plasserer den helt vel. Dette blir dårlig. Åh, ok, kanskje jeg skal dreie i stedet for. Det tror jeg nok er mye lurere. Så jeg plasserer en valkyrie her nå. Nå har han plasseret en heks der, så jeg bør egentlig prøve å se den ut. Sånn. Der. Zapper jeg bare den der enkelt og greit. Skal vi se, hva skal vi ta og gjøre? Se, hva skal vi ta og gjøre? Jeg burde egentlig hatt med en... ja, se her, ja. Åh, for utrolig dårlig start, så det har vært en utrolig dårlig start. Jeg har egentlig ingen anelse på hva jeg skulle gjøre nå. For nå går jo det tårnet mitt ned der, og det var jo overhovedet egentlig ikke meningen. Nå fikk jeg bare helt panikk og fikk helt gjennomteppet, og det var jo overhovedet ikke meningen i hele tatt. Så, ok, veldig dårlig start. Det beklager jeg for, folkens. Jeg vet jeg er dårlig. Trenger ikke å skrive i kommentarfeltet. Jeg lager ikke videoen her fordi at jeg er best på YouTube. Jeg lager videoen her for underholdning, så da vet dere det. Skal vi se om noe... Nei, musketeren tar den opp på ett slag da, høyten da. Jo, det gjør den enkelt. Vi må bare gjøre sånn. Jeg bruker elixir som det synger etter. Fy flate hvor dårlig kamp det er vårt. Åh, fytti katta. Ok, nå må jeg virkelig begynne å skjerpe meg, for det her går ikke altså. Det her går ikke. Se, han her dominerer meg, så det synger nå. Herregud, jeg blir så aid nå. Jeg blir så aid. Åh, vet du, jeg må bare ta en ny runde til det her, det her går ikke, det her er for fløtt å legge på YouTube, ass, det her er fløtt. Ok, men skal vi se, der tar vi i alle fall ned ene tårnet, vi har jo ikke noe liv på andre tårnet, ass, vi har egentlig ikke så veldig mye å gå på, eller mye rutte på, kan vi egentlig kalle det også. Sånn, nå skulle jeg egentlig passe en valkyrie stem for deg, nå ble en heller en witch, nå tar jeg bare og sette dem. Sånn, skal vi se nå, fungerer det eller fungerer det ikke, det er vel spørsmålet. Vi ser at det fungerer ikke, du har kjent å ta ned denne tårnet der uansett. Åh, ok, hvordan kjenner det her til å gå? Hvordan kjenner det her til å gå? Kanskje jeg klarer det, kanskje jeg klarer det. Det kan faktisk være det, jeg kan faktisk være. 4, 3, ja da, 3, 2, 1, ja, ja, han klarer det. Han klarer det, køttet jeg vann faktisk versen her, det var seriøst. Fy flate, men jeg må bare være så sur. Åh, vi fikk en magical chest, åh. Åh, fitte katten, yes. Køttet du med meg? Det seriøste vann til versen her. Fy flate, jeg var så sikker jeg var godt å ta den versen her. Fy flate, det der var seriøst helt sykt. 12 timer. 12 timer, jeg får åpne den der. Nei, jeg vet ikke så lenge etter jeg skal bruke litt gems etterpå, hvis jeg har nok av det. Så jeg åpner enda en gullkiste, 166 gull, det er greit. Spear Goblin, Zap, Bomber. Kan du ikke gi meg noe bra da, herregud. Ok, nå ble det egentlig superglad, for det tror jeg er den første gang jeg har fått en Magical Chest i droppet. Tror jeg faktisk, skal vi se. Det var ikke en super magical chest, det var det ikke. Det var en vanlig magical chest. Ok, skal vi se. Vi har 4 kroner nå, vi fikk bare 1 kroner der. Det var helt sinnssykt. Vi har 1930, vi har 1930 på gala. Kan være kanskje at vi klarer å komme oss til Arena 7 dag, altså. Det tror jeg. Vi får se, vi får se, vi får se. Jeg har jo ikke alle kortene engang heller, for det har gått så fort å bli levelet. Så, ok. Da er vi tilbake på match nummer 2.
Skal vi se her nå da, 10, og jeg starter med der. Veldig mange som er i Arena 8 er faktisk også i, nei, Arena 6 er i level 8 er faktisk. Så jeg er alltid level 6, så jeg er alltid sånn love level, så jeg har minst liv. Har jeg, altså har jeg noe sånn bra kort, og jeg merker det at den der trollmannen der, den er bare mer populær, altså. Den er helt syk populær den der også. Så jeg prøver å seppe igjen. Ok, den tok, ok, den plasser ut det der da. Ok, men vi har fått bygget trollmannen, herlig. Da får vi et fint lite push her, så stresset er han ekstra masse med å hive ut dem der. For da får liksom det stress på at, å, jeg må ta ut dem der goblinsene som er akkurat der, for de tar ekstremt mye skade. Og seriøst, hvis du har den her mirror-kortet og bruker den der goblins i tønna, jeg husker ikke helt hva det heter. Hvis du bruker den og kaster sikkert 4, 5, 6, 6, 7 ganger liksom på tårnet, så er den jeg kjapt, ass. Det er sykt også. Skal vi se, pass på bare goblinsene her, bare for å avlede, så skal jeg få lov til han her, så skal jeg få lov til hun her, witchen, til å gjøre jobben for meg. Bare få ut den der ridderen her, for han liker det. Ok, nå må jeg tenke litt annet strategisk her nå. Skal vi se nå, hva er det egentlig lurt for meg å gjøre? Jeg bare tar og gjør det her, ja. Han får lov til å, vi bare driter i det hekset her, vi bare driter igjen. Det går fint, vi bare gjør det, vi bare driter igjen. Han får lov til å ta sin skade, eller kan faktisk ta seg litt annet med en goblin barrel. Barrel, heter man det? Skal bli en barrel. Ok, nå skal jeg vanskelig å uttale, faktisk. Men det ser ut som det går ekstremt mye bedre, i alle fall i matchen her, enn den forrige da. For den forrige gikk ekstremt dårlig. Det var syke hus hvor dårlig den gikk, og det var helt flutt, vet du. Ok, men vi i alle fall kommer opp litt randet. Nå, 7, det er 1 minutter igjen. Jeg vil gjerne ta ut tårnene hennes i midten, altså. Vil jeg ta og gjøre 60 sekunder igjen, skal vi se, passe ut en witch der som får til å gå hele veien. Skal vi se hva som skjer, se om det skjer noe bra, for nå bygger vi opp hele striden, skulle det skje. Passer bare den der, for nå vet jeg helt hva jeg må gjøre, jeg må ta den der. Ok, du skal få den til å få den der. Hvis du klarer å ta tårnet der, ja ok, du skal få tårnet der, du skal få tårnet, greit, du skal få det, du skal få det. Jeg passer ingen annen til, for nå skal jeg bygge meg opp her. Nå skal jeg bygge meg opp, det er grader opp. Nå skal jeg bygge meg opp. Ytter katta her, sant, og blir skummert foran. Hva er det nå? Enda to stykker. Oi, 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 oi. Hvordan skal det gå? Hvordan skal det gå? Tre stykker. Ja, vi har vunnet kampen her. Vi har vunnet igjen. Herlig. Vi har vunnet kampen her, altså. Vi har det. Ah, jeg blir så glad når jeg vinner, altså. Jeg blir alltid så glad når jeg vinner. Men, tok en tårne mitt? Kødde du? Jeg tror så seriøst, jeg bare legger fra telefonen, chatter spillet, graver meg en grav, og så kommer jeg aldri tilbake igjen. Altså, her står jeg og snakker om hvor ekstremt flaut det er å være så dårlig å spille her. Og så kommer jeg her. Jeg var 110% sikker på at jeg kom til å vinne kampen her, men fy flatan, jeg gjorde ikke det. Men er det i alle fall en ting som jeg er kjent for, så er det å ikke gi opp. Jeg gir ikke opp for noe. Så, vet du, der passer en dritt fjellet. Så vi er tilbake igjen, nå er faktisk level 9, så det vil si at han har faktisk ekstremt mye bra kort. Det er med level 8 og fytti katta. Hva skal jeg gjøre nå? Hva skal jeg gjøre nå? Jeg må begynne å plasse ut den her i fall. Jeg får plasse ut den på andre siden. Der, jeg plasser ut den på grunnen der. Sånn, og jeg plasser ut goblin barrelsen der, for nå har han brukt opp alle ekstremene sine på ene siden. Det skal han forhold til, det går helt fint. Vi kan ta ned tårnet mitt, hans, og jeg kan ta ned tårnet hans. Så da bytter vi litt rann, ja. Så nå starter vi på en måte litt sånn neutral, kan vi egentlig kalle det. Der, så om vi faktisk klarer det her, så blir jeg ganske imponert. Det er litt usikker. Nå plasserer vi til Inferno-tårn der, eller hva han der heter. Inferno-tårn, tror jeg det heter. Og han... Nei, man er bare tull, eller bare struker med meg, eller hva han driver med. Men jeg er ganske redd nok, for å si det sånn. Men det er bare for at han er level 9, for at han er mye mer høyere level enn meg, og har mer liv på ting. Han zapper meg der, altså. Jaha, hvorfor zapper vi den der? Skal vi se, da bruker vi den der. Kan vi ta og zappe den der tilbake? Han bygger nå opp ekstremt masse, jeg sier at det skal han da. Vi plasser ut musketer, så vi får den ut. Ok, vi må ha et lite push, nå må vi ha et lite push. Må vi her nå. Plasser jeg bare den der. Ok, den er ganske høy level, den der overgrunnen, men jeg tror det skal gå fint. Ok, så da får du å pushe med meg. Vi skal nå ha 4, 5, 6, 7, 8. Nå har jeg selvfølgelig ingenting, så jeg må plassere witchen der. Så får vi ut den der. Skal vi se at de er så høy level at til og med heksene vi klarer å ta med opp et slag gang eller et. Hva heter han? Hva er det heksene kan skyte ut? Sånn trylleform eller drikk eller hva enn det kalles. Ok.
Du skal få til å vandre der, ta med jointen min, skal du få til å bruke opp alle eliksiren din på en sted. Bruk opp alle eliksiren din der du, ok, det vil du heller ikke. Den er grei, den er grei. Fikk jeg zappen der, helt feil, veldig dårlig av meg. Ekstremt dårlig også. Så hvis nå den der klarer jeg å fokusere på den siden, så skal jeg nok klare å ta den her, for tårnet, ja, ja, det går, yes, yes, ja, så bra. Det er så herlig, det er fantastisk. Det er helt fantastisk, supert. Da vant vi i alle fall den der matchen, så jeg er strålende og utrolig fornøyd at vi vant den i alle fall. Så fikk vi 300 kroner, skal vi se, vi mangler 2 kroner til vi da får kronesista, og vi skal åpne de andre siste. Så vi tar en siste matcha nå, så får vi se hvordan den går. Jeg tror jeg skulle i alle fall klare å komme meg veldig nærme Arena 7 i dag, men på grunn av at jeg gjør så mye feil og ser så mye andre ting, så hørte jeg det. Så da, i alle fall, skal jeg nå klare det i neste video, så legger jeg en tommel opp for det, så skal vi klare det. Ok, plasserer bare ut heksa her nå. Han plasserer ut Spear Goblins. Han er ikke så veldig level, altså det er jeg veldig happy for at han ikke er. Så han får bare fokusere på skeletten der. Supert. Plasserer ut den der, og den her gianten også. Nå, der har jeg pushet. Der har jeg det, der har jeg det. Åh, det er fint, det er fint. Det er fint. Åh, Valkyrien overledd. Åh, ja da, Valkyrien overledd. Der da, nydelig. Kom igjen nå, ta ut den her nå, kom. Ja, der var nydelig. Åh, så fint, det her er så fint, det her er så bra push. Det her er så bra push, det her er så bra. Få ut den her nå, få ut den her nå, få ut den her. Det går fint, det går fint, det går fint. Skal vi se om vi bare distraherer dem der nå, så jeg får komme til meg sammen, så tårnet mitt får skytte dem ut. Ja, ok, ja, det går fint altså, det går fint. Ta litt skade, nesten halvparten. Men det går fint, det går veldig fint. Det er greit, vi ligger ganske likt der nå egentlig. Så vi sier at det er ganske nøytralt, kan jeg egentlig kalle det også. Har plasset en giant i level 6, fytte katta, hate, i hvert fall level 6. Jeg er level 5 selv, og det tar ganske mye skade, altså. Gjør den, sånn. Åh, du tar mye, du tar mye. Oho. Der vet du, nå tror jeg vi skal snakke her nå. Plasserer bare ut Valkyrien bak her nå. Så får du ta den ned, får du ta den ned, eller? Får du ta den ned? Kommer livet av deg nå, ikke så veldig med livet. Åh, nei, åh, snemmen, ikke la han. Åh, herlig, det er så herlig spengende håret, det er så seriøst spengende håret. Hva må vi gjøre nå, hva må vi gjøre nå? Vi må ha et push, vi må ha et push, sånn slag, vi må ha et push. Jeg burde passe den i midten, vet du, det skal jeg gjort. Ok, nå brukte den 5 stykker, 5 eliksir. Ja da, herlig, vi fikk ut den i alle fall, vi fikk ut den, supert, det er jeg veldig, veldig glad for. Plasser gianten her, bare fordi at, jeg vil ikke at den skal ta tålen mitt, rett og slett. Hva ville, den... Tårnet til venstre, den har minst HP, så det bør egentlig gå for en. Kan plassere Valkyrien her da, den har fortsatt litt HP igjen. Sånn, ok, nå er det ikke så veldig sjanse lenger. Nå er det ikke så veldig sjanse, ja. Men han skal ikke, ok, nå tar han den, han tar den. Ok, da blir det veldig jevnt her, da blir det veldig, veldig jevnt her. Da blir det jevnt her, tror jeg. Da tror jeg det skal bli ekstremt jevnt også. Hvis han ikke får så veldig mye eksir, så skal nok det her gå fint. Jeg skal prøve å kjøre på med et push. På venstre her nå, jeg skal prøve på det. Jeg vet ikke om han gjør noe smart eller noe eller ikke, men jeg skal prøve. Skal vi se, ok, hogleren kommer ikke til. Åh, herregud, hogleren kommer ikke gjennom det der. Fytti katta. Åh, det er vanskelig, det er vanskelig, det er så vanskelig. Åh, fy flata, det er så vanskelig. Jeg må ha et valkyrie, jeg må ha et valkyrie. Åh, fy flata, det blir så vanskelig, det blir så vanskelig, det blir så vanskelig. Åh, det blir så vanskelig, jeg får ikke det, jeg får ikke det. Nei, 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 det går ikke, det går ikke, det går akkurat ikke. Åh, det går an. Fytti kelle, man, at det går an. Åh, det virkelig går an, sier jeg bare. Jeg vet ikke om det var flaks, eller hva det var. Men det der var seriøst intensivt. Dette var seriøst. Skumle saker, ass. Skumle, skumle, skumle greier. Og der la batteriet. Det skal gå fint, men der klarer han det, vet du. Nei. Der klarer han det. Han er heldig som har den her, altså. Han er det. Han klarer det bare. Ja. Litt bittert opp, men det går fint. Litt bittert, men det går veldig fint. Jeg tror jeg skulle i hvert fall klare å komme til level 4-1-7. Vi klarte ikke det. Vi har en, vi mangler bare en krone igjen til den siste. Vi skal ta og kjøpe en Magical Chest nå. Skal vi ta og gjøre, bare for å øke spinningen i hvert fall litt renge, så dere skal se litt lenger. Kjøp en, skal vi se hva vi får. Hva får vi på den her nå? Hva får vi i den Magical Chesten her nå? 507 gull, 1 Wizard, vi får 4, ok, jeg bruker ikke den. Jeg bruker heller ikke den der også. Mortal bruker jeg heller ikke, hvorfor har jeg en kort der? Valkyrie, åh, kjempebra. Vi kan, åh, nesten, det er nesten som vi kan oppgradere nå, supert. Yes, vi fikk faktisk Clayton Army som har snakket med oss da. Vi gjorde det, herlig. Åh, Goblin, ja da. Åh, så bra.
Så herlig. Vi fikk faktisk utrolig bra kort. Det er jeg superglad for at vi fikk. Da kan vi ta faktisk 2000 kroner. Skal ha 2000 kroner for å levele opp på meg. Kødde du, og du bare har goblin level 1. Jeg skjønte ikke den her, da. Åja, ok. Jeg vet ikke helt, da. Hvorfor. Men, ja, ja. Den er sikkert bra, den er sikkert dårlig. Jeg har egentlig ingen verdens anelse. Så vi kjører på med en battle til, og så tar vi og så kjøper enda magical chest etterpå, og så åpner vi den magical chesten som er, som vi venter på. Ok. 8, 9 og 10. Nå skal vi klare å vinne matchen her. Jeg er bestemt på at vi skal vinne matchen her nå. Hva starter vi med? Han starter med en sånn der. Han er fortsatt i level 4. Vi begynner ganske tidlig på å skade han der. Nei, ok, det gjorde vi ikke. Det gjorde vi ikke. Bare glem det. Bare styrk det jeg sa. Vi begynner ikke tidlig på. Men han har den wizarden, altså. Wizarden der er hæslig. Den er veldig, veldig hæslig. Skal vi se om du må bare sparte Valkyrien, så får vi sette den i midten bak dem her nå. Sånn. Der, ja. Dette tror jeg skal gå veldig bra. Dette tror jeg skal gå utrolig bra, faktisk også. Der altså fokuserer du bare på goblinsene. Nydelig, herlig. Så de ikke får skade nå. For nå har du brukt nesten Alex eliksiren din. Skal vi se, klarer vi å bruke den her før XM? Ja da, bra. Åh, takk og lov for at den zappa meg der. Takk og lov. Hvis ikke, så har jeg mistet heksa mi. Åh, for jeg bruker jo den her gianten som en vegg, sånn at heksa skal komme bak og da ta ned tåene. Det er så bra. Åh, det er så fint. Det er så nydelig. Nå kjører jeg på med Hogwarder. Jeg bruker, jeg pacer på med absolutt alt av elektrisk som jeg har igjen. Jeg er en skikkelig rich bitch, skulle du si. Jeg pacer på alt. Jeg tar Goblin Barrelsen. Klarer jeg det her pushet som får oss å vinne? Det er det. Enkelt og greit. Tre herlige kroner. Supert. Så utrolig fett og så utrolig kult. Nydelig. Dette var jo dritartig da. Så jeg fikk i alle fall en kroner siste. Herlig. Vi tar åpne den med eneste gang. Vi fikk litt av en gull. Vi fikk litt gems, som alltid gjør, Fire Spirit, vi fikk dere Spare Goblins, vi får Barbarian Hut. Åh, vi fikk pekene! Yes, vi fikk pekene! Nydelig, vi fikk pekene. Vi fikk så mange, vi har fått så mange bra kort i dag, at det er helt sykt. Så jeg er så greit på å spille med nå. Magical Chess, vi fikk enda igjen, og nå ønsker jeg noe bra her, altså. Nå ønsker jeg noe bra her. Ok, vi får gull, AC Collector. Skelettens, vi får Mortar. Mortar, vi får Bomber. For, yes, vi fikk hans babydragen, og her enda har jeg ikke fått babydragen heller, jeg. Og vi fikk Bomb Tower, og hva fikk vi? Vi fikk Rage også, og så bra. Veldig, veldig fine kort, altså. Veldig glad, vi har fått tre nye kort i dag, altså. Tre nye kort som dere sikkert har, dere. Men som ikke jeg har, og vi åpner en siste Magical Session chesten nå. For jeg gidder ikke å vente i 20 timer til, eller hva det var, 11 timer kanskje. Enda Wizard, vi kan nesten oppgradere den, herlig. Hvor får vi så mye Elixir Collector? Jeg vil ikke ha det. Archers, vi får Spare Goblins, vi får... Ja, enda seriøs fire nye kort, det er sykt, ass! Og Ballong, herlig, nydelig, jeg bruker den svaret masse da, men... Vet du, det her har vært seriøst den sykeste episoden på lenge av Clash Royale, altså. Så hvis du likte videoen, så ta gjerne og legge en tommel opp der du kommenterer ditt deck, og hva du syns om videoen her i kommentarfeltet, så får du da ha en fantastisk fin dag videre. Så snakkes vi i morgen med en ny video, så får du ta følge med på Facebook, Instagram og Snapchat. Du finner linkene i beskrivelsen og brukernavn, så ses vi til kompis, så får du ha en fin dag videre, ok? Snakkes da, ha det bra.